Den første presidenten som jeg så i 2001 til 2002, var da Marco Rubio, som var den første, som skulle ha vært nå i 2012 til 2026. Og så har vi da neste, som da blir Sonny Clinton, men han er på andre plass. Før det er det da Andy Khan. Andy John Khan. Som blir da mellommann da. Så da var det da Marco Rubio. Så var det Sonny Clinton, som det er de riktige da. Men den aller viktigste var da Marco Rubio da, som skulle ha vært, på første plass som presidentvalg. Det kortet de fikk da, er da detox time. Release toxin from your body, mind and diets. Som da ja, det betyr at de har mye som foregår rundt seg da, som er toxic for deres formål da. Hva de vil oppnå i fremtiden, og hva de oppnår i dagstid. Så de må få bort de vonde tankene og de vonde menneskene og alt det vonde i livet da. Frigjøring av det. Og så ja, kanskje det kommer til å komme i oppfyllelse en dag. At viljestyrke til menneskeheten og viljestyrke til klodens diagramsjel blir virkelig. Så det var da de tre presidentene jeg har sett nå da, i Amerika til valget. Det er da Marco Rubio, Sonny Clinton og Andy John Kane.